Debatten i dag har til tider vært god, fordi at den dreier seg om viktige spørsmål. Det er ikke sånn at det er noen, tror jeg, som setter spørsmålstegn med at det å lagre mer informasjon gir oss personvernutfordringer. Men det er heller ikke sånn at fordi at en mener at det å lagre mer informasjon gir oss personvernutfordringer, er imot enhver lagring av informasjon. Det er den type avveininger dette Stortinget har gjort en rekke ganger, og gjør i dag også. Og derfor er jeg helt uenig i det som statsråd Kleppa avsluttet med, nemlig at denne debatten har dreid seg om for eller mot en pakke. Det kan godt tenkes at en har gjort det i Senterpartiet, men i Høyre så har ikke debatten dreid seg om de 3 magiske bokstavene DLD, men den har dreid seg om punkt 1, de viktige prinsippene som dreier seg om vi skal lagre med utgangspunkt i kommersielle interesser eller samfunnsmessige interesser, og det neste, nemlig de konkrete innholdene i endringer i et nasjonalt lovverk. Når Høyres gruppe sitt flertall endte opp med utgangspunkt i å si at ut ifra en prinsipiell diskusjon, så mente en at det var riktig å lage et lovverk som var grunnlaget for lagring av informasjon basert på demokratiske beslutninger i Stortinget, i stedet for at informasjonen kun skulle være basert på hva som var til enhver tid av kommersielle interesser fra selskapet. Når Høyres gruppe var ferdig med den prinsipielle diskusjonen, som man har brukt mest tid på, så startet en diskusjon om hva en da mente det faktisk var behov for å lagre ut ifra det som var hensikten med lagringen, og deretter hvilke viktige personvernstiltak som måtte settes inn for å motvirke det som alle er enige om er en utfordring, i hvert fall alle i Høyre mener en utfordring, nemlig at når en begynner å lagre mer informasjon, så er det i seg selv et personvernutfordring. Da kom man fram til en rekke krav som en stilte i forhandlingene når en stilte i forhandlingene både med de 5 partiene som så kaller seg for de såkalt personvernalliansen, og med Arbeiderpartiet. De kravene har en fått gjennomslag for. Det betyr at det som Stortinget vedtar i dag, er en nasjonal løsning, der en lagrer ut ifra hva Stortinget mener er nødvendig å lagre, og ikke hva som til enhver tid er kommersielt interessant å lagre, og der en kommer en rekke tiltak for å motvirke det som personmessig, vernmessig, er en utfordring som alltid er til stede ved å lagre mer informasjon. Og det er også bakgrunnen for at Høyres gruppe støtter det som flertallet her går inn for.